Jeg var helt gone da, så jeg er long doors. Gone! No pass! Oh my god. Quad! Nice nade, Edwin! Nice nade! Get wrecked! Hop 3. Hallo? Nice. Okay. Nice. Jeg tok ham. Faktisk. Jeg tok ham på hverandre. Faen, du har løkket en shot, Askeris. What the fuck, han legger? What the fuck? What the fuck is that shit, da? Hello? Det er en til venstre for deg. Bak deg, Jørgen. Bak deg. Ja. Syv. XD! Is this when the clutching starts? Fuck! Fuck! Den starter og stopper ganske ganske. Yes! Du tar det på 2 HP, så... What? Fuck! No! I'm there! Fuck off! Fuck off! Oh my god, jeg kommer til å dø da, bomba! Jesus Christ, oh my god! Er det pro, eller? Fuck's sake! Er det fucking tricking, Chris? Holy fuck. Bare lurer han inn på bomba sakte, men sikkert. Herlig. Oi, mada. Det er to carry av det siste, da. Hør det! We dare it! Oh my god! He's trying to give us credit so we like the game more, XD. Ja, yeah, I know. Jeg skjønner at den er terrible. Men det er liksom sånn han er så jævla annoying. Du bare kommer ned i døren og bare skrur på aimbotten sin og bare vopp! Det er han. Hvis du ikke vet hvor han sitter, så er han med annoying her. Så burde du bare komme rundt i døren og bare insta den. Yes. Bare bzzz. Aimbotten bare vopp. Aimbot. Det er en faktisk aimbot. Det er no way han ikke har aimbot. Jo. Jeg don't believe you for a second, man. Han har ikke aimbot da. Han aimer selv. Det er ikke aimbot. Ruby, ja. Den her hadde vært sikt, da. Ruby, jo. Fuck, ass. Are you sure, man? It seems to always snap. He got aimbot, for sure. Oh my god. Jeg skjønner ikke om dere kødder eller ikke. Det er legit.